blir voksen, så har jeg tenkt å drive gård. Jeg har lyst til å drive gård fordi det er en av de kjekkeste tingene. Jeg vet, det er å drive med dyr og så sanger til deg. Jeg heter Vegard Skartan, jeg er 16 år og kommer fra Vikebygd. Vikebygd er en liten bygd. Det er 600 cirka som bor der, og det er et fantastisk kjekt miljø. Når jeg er i Fjosen, så synger jeg for kydene der, og da går de og kjapper, og det blir kanskje litt bedre melk av dem, og kydene trivs bedre. Velkommen til backstage. Takk for det. Er du klar? Ja, jeg er klar. Hva skal du gjøre? Synge og spille Bjørn med. Den låten jeg skal synge i dag, det er litt spesielt med den. Det er Bob Dylan-låt som er oversatt til norsk av Bjarte, som sitter i juryen. Og det visste ikke jeg før hun valgte låten. Og du visste ikke at det var han som hadde oversatt den? Jo, jeg sa han da, men ikke at han skulle sitte her. Ah, det var en spennende overraskelse. Mm. Ok, har du en plan? Nei, jeg får gi hjerne og prøve å overbevise deg. Ja. Om at, ja. Okay. Lykke til. Takk for det. Hva heter du for noe? Vegard. Hei Vegard, hvor kommer du fra? Vikebygd, ikke langt ifra Haugesund. Du spiller piano? Ja. Hva skal du gjøre for oss i dag? Hva skal du spille for noe? Jeg skal spille en Bob Dylan-sang, oversatt av deg. Å ja? Dette fordi jeg elsker deg. Det blir litt ekstra skummelt for du sitter her. Ja, men jeg gleder meg i hvert fall enormt til å høre den, for det er en sang jeg setter stor pris på, så jeg gleder meg veldig til å gjøre deg. Slår imot deg der du går, og du ikke vet navnet på, da vil jeg holde deg i tusen år, fordi jeg elsker deg. Jeg synes det var veldig deilig at det ikke var noe fiksfakseri. Det var rene, klare toner, og du blir litt sånn skjør og sårbar når du sitter der, og det synes jeg var veldig vakkert å se på. Tusen, tusen takk. Da stemmer vi, og du vet det, Vegard, at jeg er jo så smikret bare av at du overhovedet har valgt å bruke min tekst, så det er jo et åpenbart ja fra meg. Tusen, tusen takk.
Jeg sier ja. Tusen, tusen takk. Vega, du må jobbe med, rett og slett med mer stemmeteknikk. Jeg beklager, men det blir et nei fra meg. Ja, da har du fått to ja og en nei. Så da er det egentlig opp til meg. Hvis jeg sier nei, så betyr det at du ikke er videre. Hva synes dere? Skal vi synge sammen? En, to, tre. Gratulerer. Det var helt vidunderlig vakkert. Så ses vi i Oslo. God pløying. Eller jeg vet ikke hva de holder på med på denne årstiden. Ja. Men det er nok kanskje noe pløying som skal til. Og mens Vegard går for å pløye, eller noe, finpusser resten av deltakerne på sine magiske triks.